Det har blitt enighet mellom regjeringspartiene og Frp om den utvidede krisepakken nå i kveld. Vi har med oss Arnhild, du er på Stortinget i vandrehallen. Og kan ikke du kort orientere oss, hva har skjedd på Stortinget i kveld? Ja, det stemmer at nå er det kommet til en enighet her om denne nye krisepakken som kommer nå. Vi vet at det har vært flere forhandlingsmøter i dag. Men det som det har vært knyttet mest spenning til, var jo om hvordan flybransjen ville komme ut av dette her. For de var ikke i noen særlig grad med i den opprinnelige pakken som ble presentert fra regjeringens side. Det eneste, altså flybransjen selv har jo hadde håpet på en sånn kompensasjonsordning som det resten av næringslivet har fått tilbud om, for å dekke inn tapte inntekter. Men det var ikke med i regjeringens opprinnelige krisepakke, og sånn som vi forstår det, så er det heller ikke med i denne nye fremforhandlede krisepakken. Derimot så har Frp fått gjennomslag for å fjerne flypassasjeravgiften og for å øke antallet kjøp av flyruter for å opprettholde flytilbudet. Så sånn sett så er det litt grann til også til flybransjen. Så det er... Så nå skal vi se her. Ja. Så det er noe av det som vi vet. Ellers så er det jo et annet hovedkrav for Frp har vært å få øke kompensasjonsgraden for næringslivet som har vært rammet av stor omsetningssvikt som følge av koronapandemien. Og dette har de fått gjennomslag for. Etter det Dagbladet erfarer, så skal den økes. Den var i det opprinnelige forslaget fra regjeringen på 60%, og nå blir det litt ulike dekningsgrad i løpet av vinteren, mellom 70-85% etter det som vi forstår. Hva har vært vanskeligst i disse forhandlingene? Du sa på et tidspunkt her at det gikk med museskritt. Nei, det har vært krevende forhandlinger. Vi har flyttet på 4,4 milliard kroner, og det har gått sent. Men det viktigste har vært å bedre kompensasjonsordningen. Vi har bedret den med nesten 1 milliard kroner. Styrke da luftfarten gjennom avgiftsreduksjoner, men også gjennom økt rutekjøp. Og så har vi vært opptatt av det eldre. For det er lett å glemme opp i alt som handler om bedrifter og også ansatte, som nå er i en veldig vanskelig situasjon. At vi også har eldre som er ensom, har det vanskelig. Og nå er det snart gått et år siden denne pandemien startet. Så det å sikre 400 millioner kroner til eldre, bekjempelse av ensomhet, det er veldig viktig for oss, rett og slett. Ja, det har også i denne forhandlingsrunden så har det vært snakket om åpnet for muligheter for alternative flertall, altså søke sammen med opposisjonen, for eksempel på kompensasjonsordningen for fly. Er det en mulighet som fortsatt ligger der? Ja, nå skal regjeringen komme tilbake i januar med forslag til tiltak for flybransjen, og da får vi jo se hva de kommer tilbake med. Men det er klart at det er behov for å gjøre mer for luftfarten, og det er derfor vi har bedt regjeringen nå om å komme tilbake med en egen sak om det. Så hvis det ikke er bra nok, kan dere gå til opposisjonen da? Altså, vi er ikke en del av regjeringen. Vi er et selvstendig opposisjonsparti, så det er vårt utgangspunkt. Men nå fikk vi til en pakke med regjeringen som vi synes forbedrer det, med 4,4 milliard kroner. Så skal vi fortsette med et stort statsbudsjett som inneholder veldig mye mer. Og det blir krevende forhandlinger, det er i hvert fall ingen tvil om. Ja, hvordan ligger dere an der? Nei, det går smått. Nå har vi jo konsentrert oss om krisepakken, brukt tiden vår på det. Så det er en stor jobb som gjenstår der. Det er blitt sagt at dere skal rett inn i de forhandlingene. Er det møter allerede i morgen, eller? Ja, altså, vi er klart til møte når det skulle være. Og også der er det nødt til å komme mer på bordet ganske raskt, så vi får beveges i forhandlingene. Veldig kort oppsummert, hva skal du ha, hva skal Frp ha der for å godta budsjettet? Vi har vært tydelige på at vi skal sikre pensjonistene bedre kår. Vi skal ha ned grensehandels, altså avgifter på grensehandelsutsatte varer.
Vi skal sikre redusert bompengebelastning. Vi skal sikre at vi tar imot færre kvoteflyktninger, redusere bistandsbudsjettet. Og vi skal satse på sykehusene våre og sikre at køene går ned. Så det er mye å snakke om der også. Nei, jeg blir jo ganske forbannet. Her gir man litt over 21 milliarder kroner av vanlige folks penger til selskapene, så stiller man ikke et eneste krav mot at det kan dras ut utbytte i den situasjonen vi er i, at det kan tas ut bonuser. Det stilles heller ingen krav om at selskapene ikke skal kunne nedbemanne, at man kan få støtte av fellesskapet, og skal man samtidig nedbemanne den situasjonen vi er i nå. Så vi føler at dette har vært det er en pakke som ikke er for vanlige arbeidsfolk, men der man har lyttet veldig til de som eier bedriftene og hever taket for dem. Så at det ikke stilles noen sosiale krav, det gjør meg forbannet. Ja, hva tenker du om det? Tror du at det er noen sannsynlighet for at disse bedriftene som nå mottar støtte kan ta ut for eksempel utbytte når de står i den krevende situasjonen som de jo gjør? Ja, det er jo ingenting som hindrer dem fra det, hvis de har muligheten til det. Og vi vet jo at disse kompensasjonsordningene som har vært kjørt ut tidligere, den har jo også havnet i selskaper som ikke har nødvendigvis vært preget av koronakrisen, men har kanskje hatt helt vanlige konjunkturnedganger. Og det er jo fortsatt et gravarbeid som pågår nå, der man prøver å kartlegge omfanget av utbytte som har skjedd i disse bedriftene her. Og man vet heller ikke omfanget av unødvendig nedbemanning i løpet av denne koronapandemien. Så at ikke det stilles noen krav når man bruker pengene til vanlige folk, til å passe på at vanlige arbeidsfolk ikke havner enda mer usikkerhet, det er skikkelig dårlig. Altså, de første krisepakkene som kom i vår, da var jo blant annet SV med å forhandle. Da ble det en enighet, en bred enighet, hvor også dere var med, og det var snakk om en firerbande hvor med SV, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og FRP som fant sammen i en allianse. Mens nå har FRP forhandlet kun med regjeringspartiene. Merker du det? Den løsningen som blir presentert? Ja, man merker jo at samfunnet tenkes på fra toppen. Altså, det er den øvre skikt i befolkningen man i stor grad lytter til, mens ørene ikke er særlig store for vanlige arbeidsfolk og de som nå opplever stor usikkerhet i hverdagen. Så det er den store forskjellen nå når høyresiden gjør opp pakket seg imellom. Så det merkes, og det kommer nok folk flest til å merke, og vi kommer til å være vaktbikkjene for helt vanlige folk når da regjeringen og FRP svikter. Nei, jeg synes det er for dårlig. Nå har vi hatt en alvorlig situasjon siden i mars. Alt tyder på at denne, skal vi si, pandemien og betydningen for både bedrifter og folk kom til vare lenge, og at den ikke nå klarer å skape forutsigbarhet i tilstrekkelig grad, er meg helt uforstående. Det burde nå vært klargjort at de som har vært permitterte både en og to ganger hadde fått feriepenger av dagpengene, og ikke minst at bedriftene som nå har vært i uvisse i mange måneder, burde fått en veldig klar beskjed om at så lenge pandemien er her, så lenge smitteverntiltakene gjelder, så skal vi stille opp for bedriften og hjelpe dem gjennom krisen på en ordentlig måte, og ikke ha noen avslutning i februar-mars som denne pakka vitner om. Men er det ikke, altså nå har man jo fått jekket opp denne kompensasjonsgraden ganske betydelig fra 60% til helt opp til 85% i enkelte måneder. Vil ikke det hjelpe godt på vei? Altså det nivået som regjeringen hadde i utgangspunktet var jo alt for lavt. Det hadde jo ikke hjelpet bedriftene over kneika. Og det som er en av hovedproblemstillingene nå, det er ikke først og fremst hva vi sier i Stortinget nå om støtteordningen som sådan, men det er jo en likviditetskrise der ute også, som burde i tillegg til å heve satsene som vi har foreslått allerede, sørget for også at den kunne avhjelpe bedriftene med sårt tiltrengt likviditet i den fasen de er frem til utbetalingsordningen er, skal vi si, oppe og står. Og det er jo helt uforståelig at vi har hatt nå en situasjon helt sikkert siden i sommer, hvor man har vist at skattemyndighetene ikke skulle foreta denne utbetalingen, men altså nå fremdeles må vente i flere måneder før bedriftene kan få pengene sine. Det er ikke forutsigbarhet, det er ikke trygghet for hverken arbeidsfolk eller for bedriftene. Hva tenker du om det som har kommet på luftfarten? Er dette nok til å redde luftfarten i den krisen de står i? Nei, sånn som jeg har fått vurdert det, så er det... Det er skritt i riktig retning, men det er blankt nær nok. Så det må flere tiltak på plass for å redde den, skal vi si, for at luftfarten skal komme ut av den dramatiske situasjonen de nå befinner seg i.
Ja, det har vært snakket om en mulig kompensasjonsordning. Det blir det ikke nå i første omgang, også for luftfarten. Men er dette noe som Arbeiderpartiet hadde ønsket seg? Vi jobber tett med luftfarten nå for å finne gode tiltak, og vi kommer til raskt også å foreslå tiltak som kommer til å avhjelpe situasjonen i luftfarten.